Her er han! Han camper her, hjelp meg, hjelp meg! Ok. Haha! Nydelig, Espen! Jeg tok den. Flere, ja. Ok. Der. Så han oss? Ja. Tok han ene, enemy downed. Han ene er nede der! Tok han! Hvorfor du alle sammen? Du, pass på nå. Wow! Pass på, det er ikke sikkert begge her i tanken. Hvorfor er han fortsatt i den? Dekker du meg? Ok, jeg går etter den. Dekker du meg tilfellet der inne i voltet? Ok, jeg vet ikke, jeg tror jeg skal dekke... Åh, jeg er sånn, ja. At han kommer ut, tenker jeg på. Det var inne i voltet! Følgde han etter meg, eller tok du han, eller hva? Nei, nei, han står her nede og sitter i rocket. Ok, jeg følger etter tankene. Åh, det kommer enda en! Enemy downed, enemy broken. Tok du... De har sikkert ikke noe bra de gjelder, da. Tror vi gjelder litt av mer enn det. Åh! Der ser han. One down! Tok han ene! Two down! Åh! Ja, vi tok hver vår. Very nice. Kom, Brad. Jeg så noen skyte en pann. Åh! En fyr! Rett foran oss. Ja, jeg ser han. To stykker, er du klar? Ja, en, to, tre. Tok han ene! Han har fortsatt armor da, andre der. Armoren er borte! Tok han! Åh! Ok. Tok han! Så jeg plutselig at du hadde gått en annen her. Og jeg ser enda en, faen, man ser mange her. Tok armoren til en. Ja. Det er egentlig ikke lurt å skyte når vi skal forbi dem. Tok armoren til begge. Oi, der er en tank. Åh, det er en tank! Nå som den tanken er her, så løper vi høyre. Kom igjen. Åh, oh, drepte han ene! Hoho! Litt kjedelige personer, egentlig. Ja. Kommer to! Espen, gjem deg! Hoho! Granatkaster, Espen! De er snart døde. Kom bak dem. Ikke push dem fart. Espen, hva gjør du? Jeg kommer, jeg kommer! Jeg dotter! Nei! Tok han ene! Hvor er han andre? Tok han! Du, vi ble skutt på her, Espen! Kom da! Enemy down! Enemy down! Jeg knocka en! Jeg knocka en, Espen! Han klarte å komme opp! Hvor er de? De er bak der oppe. Jeg kan ikke se opp dit, jo. Espen hoppet. Nå kan noen suger. Espen hoppet. Okay. Dere kommer til å gå. Det er den verste tankskjøperen jeg har sett. Knocka en. Ikke push fart nå, Espen. Ikke push fart. Jeg er nok. Skal jeg ikke. Trodde jeg nok. Gjør det ikke. Det er jeg som ble knocka. Vi må løpe. Jeg har ikke noe ammo igjen. Jeg har bare sniper ammo. Du sniper dem, da. Kom her, Espen! Ja, det er derfor vi må komme og trekke oss lenger tilbake, så jeg har fått faen meg tatt dem. De er oppe på fjellet, de driver og sprer seg ut på fjellet, pass på. Au. Nå bruker jeg opp alle ressursene mine på disse drittungene her. Åh, de stikker av jo! De går borte ved venstre. Der. På gul. Tok de tanken vår? Nei.
Men ingen vil sitte i den. Kom med meg, Espen. Ok. Jeg dealet så mye damage! Han blir bare ikke selv, da. Kom her, vi pusher dem. Har du med sniper ammo? Jeg har ikke noe sniper ammo. Faen, de driver og stikker også! Ser du dem? Der borte! Au! Han snart er han på 3-10. Det er en som er igjen. Ja, det ser jeg. Bare dekk oss. Vi pusher han. Hvor ble han da? Han tror ikke at du blir vei for alle vennene sine. Jeg har ikke noe ammo igjen. Har du noe rifle ammo, eller? Og der er de! Ja, litt. Push dem! Han er så langt unna. Der tar han. Tok han! Ja. Så du det, eller? Snipe på begge! Tok du enda en? Nei, jeg bare... Tok ammo hans. Eller, ja, på en måte. Au! Jeg trenger hjelp, Espen! We can go here. Yeah. Behind, behind, behind! 320 behind! No! Come on, David! Wait. He have a trip mine there. Don't go there. Trip mine. Okay, let's go! Go, go, go! One down, one down! Two down! Two down! Three down! Wow, that was... He's down! Cover me! Good job! It was me, having fun. I think I know where he is. I think I saw something here. Guess what, guys? I found him. Woo! Guys, that was very good. Holy shit. Requesting backup. Immediately. I'm coming. He's in the blue house. Second floor. The third floor. Got him! Hey, there's someone else there. I'm down. What? Outside, I see him. I'm seeing. Got him. He's dead. Big sh. No more. That's good. It's almost full. Wait, wait, wait! Wait, be quiet! There's a tank up on the hill. There! 275. He have not seen us. Be careful. Watch, 250, 250. Yellow checkpoint. He's coming down the hill.
Oh no! Enemies! 355! Get out of the tank! Got one! Got one! They're up on the hill. Be careful. Got two of them! That was easy. No, the rest of them are in a tank, I think. Be careful. Okay, we need to go with the tank. To the next zone. Oh, yes, but we need loot. Okay, these enemies are stupid. They are outside of the zone. And yes, they... I know. They engaged us. They might try to go around. Yes, they're trying to go around. Okay. But there is the other enemies who are waiting for them. They are here, come here. Just a second. Oh, I see them left side, they're going left. Hello. Super, na, și de aici nu mă fac să mă rog să văd. Asta e altul cu viu, dar cu ce două. I think someone's dropping a bomb on the town. It's a plane. Oh, no. Got one! Help me. I'm healing. Take him. He's down there. Where? Hey, one is down there! Got two of them! Got two of them! Good, good, good. I finish one. He's almost dead. I'm covering just loot. He's coming, he's coming! He's behind those barriers. Got him! Okay. Everyone is dead, I think. I hope so. I hear the one step. Got him. You take. You take good care of it. I will. Okay. I feel sorry for him. He didn't have any friends. We probably had lots of friends but ran away from them. Yes, we lost our friend too. Let's push the soul. Because I must to collect my gift for my brother because tomorrow is the birthday. Oh, I see. No, tomorrow, day after tomorrow. It's fine, my friend. We will win anyways. Vi bara blir här än så länge, håller oss lite bak. Mm. Nå kan du ikke stå så åpen, du kan bli sniper, jeg ser det. Men vi må være defensiv nå. Yes, I see. Wait, two people is spectating me. The one we killed is spectating me. He wants to see you die. Yes. He's angry. No, well, maybe he don't have a friend, but only watching the other cat. Wait, I think he's playing alone. He shouldn't be able to. Oh wait, yes, he should. Never mind. Oh, I see one. That's 200, 200, heading here. Got him.
Oh, did you see that sniper shot? Get behind the spawn, you! I want to see them. They're too far away for me. Okay, let's push. Let's push them. We need to. Kill him, kill him! Upstairs, front of you! Left, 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 left! Left. One more! We need to get out! Left! Airstrike, get down, get down!